jeg har ikke lagt merke til at når barna mine kommer og skal sitte på vangene mine, så tror jeg liksom at de skal bare sitte på vangene mine. Men de trenger egentlig noe. Dette er da den enkle sirkelen, og den deler vi inn i tre. Vi har hendene, som er oss, foreldre, og så er det toppen og bunnen av sirkelen. Man ser det jo så veldig tydelig hos små barn, hvordan de har en sånn skikkelig drive, ikke sant? De har leke og utforske og lukt og smak og ta på. Ja, trenger ikke å stimuleres frem. Det er et helt sånn biologisk drive der på hva man skulle gjøre det. Men det kan jo, det skjer jo ting under huden også. Det er ikke bare der ute det skjer noe, på en måte. Det skjer alltid noe under huden også. Og det, som krever oppmerksomhet, da. Følelsene kan jo bli for store, for vanskelige, eller de kan også bli veldig store og gode, ikke sant? Man må kjempe litt nærhet og litt sånn godhet. Da tenker vi at man er i bunnen av sirkelen, da. Det som er så viktig er at det trenger ikke å ha skjedd noen ting, da, når barnet kommer ned på bunnen av sirkelen. Det kan bare være at de trenger litt sånn nærhet med dere, da. Fyll koppen, sier de. Sånn at de liksom må fylle på i bunnen. Klargjør barnet for trappen igjen, på en måte. Jeg har liksom ikke lagt merke til det. Så jeg alltid liksom passer på at de ikke skal falle, at de ikke skal slå seg, men de vet hva de gjør, på en måte. Og så at de kommer tilbake for kos og... Ja, så det er godt å vite. Og jeg ser sirkelen altså, bli større og større for min datter. Tørre mer og mer, og at det ligger en kjempe... Altså, det går skikkelig sport i å tørre flere og flere ting, og bli mer og mer uavhengig. Og så vil dere sikkert også merke at det å være opptatt av å ta imot barn når det kommer, da, eller når dere ser at det har behov for lading, så vil dere merke at det er egentlig med å stabilisere barnet deres. Gi litt kraft på noe, da. Til at det blir mer selvstendig og utforskende enn etterpå. Dette handler jo egentlig litt sånn i bunn og grunn om, på fagspråket kaller vi det for emosjonsregulering. Ja. Men det er liksom stabilisering av barnets da. Barnets indre på et vis. Ja, ta imot barnet på bunnen av sirkelen og hjelpe det gjennom kanskje vanskelige følelser og klargjøre det for toppen av sirkelen igjen. Den ytre reguleringen blir etter hvert også indre regulering da. Det blir måter de kan håndtere egne følelser på etter hvert. Og bli selvstendige på, da. Ytre regulering blir indre regulering. Det sier det der med at ytre regulering blir indre regulering. Hvordan da, liksom? Jeg må legge fra meg alt det andre som jeg holder på med, og så bare være opptatt med dem og gi dem den fine kjærligheten, da. Fordi de kommer først. Er det klart for lading nå? Ikke vært.